å vise inn... Hei, velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg å vise innkjøp fra Amsterdam og komme med litt tips hvis du har tenkt å reise til Amsterdam. Jeg kjøpte ikke så veldig mye nå når jeg var der forrige helg. Så da tenkte jeg å ta disse to videoene i samme, sånn at det ikke blir to kjempekorte videoer. Hvis du ikke har vært på kanalen min før, så velkommen! Abonner gjerne på kanalen min for videoer i fremtiden. Jeg prøver å laste opp hver uke. Det aller første jeg kjøpte på turen var faktisk på flyplassen i Norge. Så det er jo ikke akkurat en Amsterdam-innkjøp, men på en måte. Det er en MAC-matt leppestift, er det det til? Jeg er så dårlig på sminke, men jeg liker i hvert fall de her ganske godt, og jeg har en allerede i fargen chili. Men den er litt rød og litt sånn mye i hverdagslig sammenheng, synes jeg. Så da ville jeg ha en som var litt roligere og bare litt dusere. Så da gikk jeg for Velvet Teddy. Jeg tror det er sånn den mest basic fargen de har. Det er den de selger mest, tror jeg. Ikke helt hvilken rekkefølge jeg skal ta det her i, fordi jeg har aldri vært en sånn souvenirperson som bare skal kjøpe sånne ting for å vise hvor jeg har vært. Men på denne turen her så ble jeg plutselig bitt av en sånn der, oi, jeg skal ha masse dumme ting. Jeg har egentlig kjøpt ting som ikke akkurat er så veldig spennende, men jeg tenkte jeg kunne vise det likevel. Og det første er en flaskeåpner i sånn typisk souvenirstil. Jeg kjøpte den også litt fordi at forrige gang jeg hadde besøk, så var det noen som tenkte flaskeåpner, og gjett hva jeg ikke hadde, det var flaskeåpner. Så da tenkte jeg, da kan jeg slå to fluer i en smekk og kjøpe en souvenir, og så kjøper jeg flaskeåpner som jeg trenger. Og så er det enda en sånn dum souvenirting som jeg føler at jeg trenger, men helt ærlig, trenger jeg det. Nå har ikke jeg tatt den ut av etiketten engang, men det er sånne coasters, jeg vet ikke, sånn du setter drikka di på, så det ikke blir merket på bordet. Jeg synes de var så kule. Det er Van Gogh-maleri-motiv. Jeg synes faktisk de var veldig kule, og jeg liker malerien til Van Gogh veldig godt. Så jeg kan åpne dem nå. Dette er jo en unboxing. Nei, men jeg synes faktisk de var veldig, jeg er ikke så glad i det sengebildet faktisk. Men jeg er veldig glad i Starry Night, og jeg hater sånn plastiklyd. De var veldig søte, og jeg tror de får jeg nytte av. Her er gutten selv, malemannen. Åh, de lukta litt rart. Det er vel egentlig mitt siste turistinnkjøp. Eller, nei, vet du hva, jeg kjøpte en sånn, for vi var på Van Gogh-museet, da kjøpte jeg en kakeboks med motivet det her. Men den er faktisk i steinkjær, fordi jeg la den i kjæresten sin sekk, og den ble med han. Så den får ikke jeg ført til påske. Og så kan vi jo ta de tingene som jeg faktisk kjøpte på butikker og sånn, fordi det der var jo bare sånn skrot. Og det første, det er ganske kjedelig, men jeg har sett etter en sånn boks som det her veldig lenge, og de har en på Søster Migrene. Jeg synes den var litt pricey for å være en boks. Så da fant jeg den på Primark. Det er speilene i, så titten teg. Der er dere. Men det er bare en sånn liten boks som jeg tenkte å ha på soverommet når jeg får kommode. Så den åpner seg sånn, i tilfelle hadde jeg sett hvordan en boks åpner seg. Og så ja, tenkte jeg bare å ha litt smykker i den og litt pynt, så bare gjør det fint. Ja, jeg synes den var fin. Den kostet 80 kroner på Primark. Yes! Men det neste fra Primark faktisk, jeg var på Primarken, og jeg synes ikke den var så veldig bra, men jeg fant tre ting. Så neste er en veske. Jeg har trengt en veske ganske lenge. En som er litt stor, men ikke sånn kjempestor, men får plass til kamera, en drikkeflaske, litt sånne små ting som jeg liker å ha med meg når jeg er ute. Og da fant jeg den her. Selvfølgelig så skjønner jeg at siden det er Primark så kommer den ikke til å vare så veldig lenge. Men det tenker jeg får gå helt greit. Den koster 140 kroner. Nei, den ser bare sånn ut inni. Har en glidelåslomme inni her. Så ja, jeg tror jeg får masse bruk for den. Siste fra Primark. Nei, jeg har to ting til fra Primark på den siste. Den ene tingen er en lyslenke.
vet ikke helt hvorfor jeg bestemmer meg for å plukke med den her, men jeg synes den var søt. Ja, den kostet 30-ish kroner. Tenkte den kunne være koselig og fin. Også faktisk det eneste klesplagget som er skikkelig teit, for jeg hadde gledet meg skikkelig til å shoppe på Primark, sånn klær, men jeg fant nesten ingenting. Så da har jeg en... Hvordan skal jeg vise den her da? En Ola-jakke. Den er veldig kul da, jeg ble veldig fornøyd med den faktisk. Som bare er, ja, litt oversized, og så er det Ola-stoff, og så er den ganske sånn ødelagt. Den her blir bra til våren, tenker jeg. Så det gleder jeg meg til. Jeg brukte den i Amsterdam den siste dagen, når det var veldig varmt. Så da fikk jeg prøvd den, og den var veldig fin og god. Så den er jeg fornøyd med. Der! Jeg tok en ny tatuering i Amsterdam. Jeg vet ikke helt om man kan kalle det et innkjøp, men det var i hvert fall noe jeg betalte for. Den tok jeg på et studio som heter Preacher's Son. Den kostet 1000 kroner, og tok cirka litt under en halvtime, så det var egentlig ganske fort og litt vondt. Men jeg er i hvert fall veldig fornøyd. Motivet er et fjell med... en sånn stjernering, kan man kalle det, og en måne, den er ikke halv, men den er sånn, hva heter det da? Nesten full. Det var egentlig de tingene jeg hadde kjøpt, og som dere så var det ikke så veldig mye. Hvis du har lyst til å reise til Amsterdam, da så har jeg jo vært her to ganger, så jeg kan komme med litt sånn forslag til hva du kan holde på med, og... Litt om hvordan bosituasjonen fungerte og litt sånt, så tenkte jeg bare å begynne med det nå. Hotellet vi bodde på heter Belfort Hotel. Det er et ganske rimelig hotell, så hvis du har litt større budsjett enn det jeg har, for eksempel, så må du absolutt gjerne bo på et litt dyre sted, litt nærmere sentrum, fordi der jeg bodde begge gangene, det tar cirka kvarter... tror jeg, å gå inn til sentrum. Det er ikke veldig langt, og det er absolutt en fin tur, så det er ikke noe sånn at det er fælt eller noe sånt. Trikken stopper rett utenfor hotellet og går inn til sentrum. Det tar bare 10 minutter, 5 minutter, nei, kanskje ikke 5, men 10 minutter, og det går på en måte to forskjellige veier, så du kan ta det enten noen sentrum-sentrum, eller du kan ta det til vest-sentrum, for eksempel til Anne Franks hus. Den stopper rett utenfor Anne Franks hus, så det er jo... veldig lett i hvert fall, så hvis du er student, eller bare skal på en sånn litt billig jentetur eller noe sånt, så passer det hotellet veldig bra. Nå har jeg vært i Amsterdam både en gang det var dritkaldt, og både en gang det var dritvarmt. Så vil jeg egentlig anbefale å dra på sommeren, både med det at jeg synes Amsterdam var litt finere når det på en måte blomstret litt der, og var litt... trærne hadde begynt å få blader og sånne ting. Kanskje i mai, juni. Det er kanskje litt deiligere, jeg vet ikke. Vi var der i august første gang, og da var det jo stek, liksom. Det var helt sykt varmt, men det var absolutt deilig, for da kunne du gjøre de utetingene uten å tenke på at du måtte frøse eller noe sånt. Og du kunne også for eksempel leie padlebåt, som jeg i hvert fall anbefaler å gjøre. Det var kjempesomt. Litt tricky til å begynne med, fordi det er litt nytt, men kjempegøy, og du får sett Amsterdam på en litt annen måte fra på en måte... vannet. Du får se på Amsterdam fra vannet. Det er litt fint. Men det hotellet jeg bodde på vil jeg anbefale å bo på om sommeren, men på vinteren nå så var det ganske kaldt. På rommet vårt i hvert fall. Det var varmt på en måte i spiseområdet og sånn, men det var kaldt på rommet. Og på hotellet så er det også gratis frokost, eller frokost inkludert da. Og det er ganske greit, for da kan du jo på en måte slippe å bruke penger ute i byen. Det var et fint hotell liksom, det hadde gjort å pusse opp, så det er nice, men ikke bo der på vinteren. Så vil jeg anbefale å dra til Anne Franks hus, der har jeg jo, som dere sikkert skjønner, ikke filmer eller videoer fra. Fordi jeg synes det var litt feil å drive og filme inn der, men det var veldig lærerikt og trist, og på en måte spennende, om man kan si det. Men jeg vil absolutt anbefale å ta en tur innom hvis du er interessert i historie, spesielt 2. verdenskrig. Ellers så vil jeg også anbefale Riksmuseet eller Van Gogh-museet. Begge to veldig interessante, og Riksmuseet var utrolig stort. Vi hadde liksom en time og et kvarter der, fordi vi var litt dumme.
Men vi burde hatt sånn 2-3 timer, fordi vi rakk nesten ikke å se noen ting. Vi måtte liksom løpe gjennom, og det var kjempeteit. Så hvis du skal på Riksmuseet, satt da ganske mye tid. Hvis du er interessert selvfølgelig da i... Altså hvis du ikke egentlig er så veldig interessert, så kan du sikkert gå... Ellers så Van Gogh-museet selvfølgelig, men bare pass på at det ikke er lov til å ta bilder på Van Gogh-museet. Det visste ikke jeg, så jeg fikk litt kjeft. Og det gjorde alle andre der som tok bilder også, liksom. Det var dårlig skilta. På Riksmuseet er det lov til å ta bilder, så det er bare fritt fram. Og når det kommer til shopping i Amsterdam, så er... Altså, den shoppinggata er ikke akkurat Oxford Street, men de har River Island, Topshop, Primark, Bershka, Pull&Bear, ja, Zara og sånne ting da, men det har vi jo i Norge. Ja, tror det... Det er i hvert fall... Urban Outfitters, selvfølgelig. Det er i hvert fall det viktigste for meg da. Jeg vet ikke helt hva dere er interessert i. Ekstremt mange ensomærelser. Det er jo på en måte ikke så spennende, men veldig mange overalt, ja. Ellers så vil jeg anbefale å dra og se slottet. Det er veldig fint. Ikke akkurat noe jeg... Jeg trodde ikke det var slottet når jeg så det første gang. Jeg bare, hva er det? Men jeg trodde det var et museum. Men det er veldig fint, og... Veldig kjapt å se. Altså, alt i Amsterdam ligger så utrolig sentralt, at det er veldig lett å bare gå rundt eller sykle. Jeg absolutt anbefaler å leie sykkel. Det er litt forvirrende i starten det også, fordi det er et veldig system på hvordan du skal sykle i den byen. Men det er absolutt kjempegøy. Jeg elsker å sykle, så det er ikke så rart at jeg synes det var gøy. Et siste tips for noe du kan gjøre mens du er i Amsterdam, er å dra til et sted som heter Sanse-Sjans. Jeg klarer ikke å si det der riktig, men det er et sted som er på en måte et museum. Det er et slags historisk utemuseum, litt som Gamle Vam, hvis noen har vært der. Men det er et sted med gamle bygninger, da. Litt sånn typisk nederlandsk stil, og vindmøller selvfølgelig. Det er ikke akkurat en action-fylt greie å gjøre, men det var veldig koselig og litt artig. Så det var litt mer landlig, og det tok 40 minutter med buss, tror jeg. Så det var en liten tur da, sovna for å si det sånn. Men det var absolutt veldig fint og koselig, og man kunne spise der og bare ta det med ro da. Hvis man synes kanskje dagene i byen har blitt litt hektiske, så passer det veldig bra å ta seg en tur til landet. Hvis du ikke har sett vloggen min fra Amsterdam, så må du absolutt gjøre det, så jeg husker ikke helt hvilken side den kommer opp i, men det kommer en sånn liten... Det var egentlig alt jeg skulle gjøre i denne videoen her. Jeg håper at hvis du har tenkt på å dra til Amsterdam en gang, at denne videoen her kanskje hjalp deg litt med å finne ut hva du kan holde på med der. Det ble en ganske kort video og lite innkjøp og sånn, men det... Det var i hvert fall bra for lommeboka mi. Hvis du likte denne videoen her, gi den gjerne en tommel opp og abonner på kanalen min. Det hadde jeg satt veldig pris på. Og så ser jeg dere i min neste video. Så ha det på bålet!